Starten er i gang. Det vil si på dette bordet. Stian Solbakken, ufremmende, trøkker seg sin utgang, teambuilder og blatt.
5 poeng og 34. Jonny Johansen. Yeah.
NFK Gardermoen. Fjerdeplassen til Indre Bambi, Henrik Alexander Kristiansen. Og femteplassen går nå til Emil Lundsberg, Aurskog, Ørland og Brokken. Yeah.
vinneren av B. Vasserud på en femte, og det blir en sjetteplass for mann. Så ses vi høres en senere anledning. Nå er det 14,5 minutter igjen til å legge inn bud på disse vakre toningene.